Så til spørsmålet. Trenger vi eller trenger vi ikke en ny kommunereform? Spørsmålet igjen på dagsorden etter at Høyres landsmøte sist helg vedtok å legge ned fylkeskommunene, og at et utvalg nedsatt av den forrige regjeringen foreslår færre kommuner for at alle skal kunne gi de samme tjenestene til folk. Og Heidi Greni, stortingsrepresentant fra Senterpartiet og andre nestleder av kommunal- og forvaltningskomiteen. Dette ikke noen løsning, sier du. Hvorfor ikke? Vi løser ingen av de problemer som kommunesektoren har, og vi har jo nettopp vært gjennom en runde med kommunereform, der kommunene både administrativt og politisk har brukt alt for mye ressurser til denne nabopraten og til å jobbe med kommunereformen. Så har vi hatt en runde med pandemi, og nå så har kommunene en kjempejobb med å bosette flyktninger. De siste kommunene trenger nå, det er å begynne diskusjoner om kommunestruktur igjen. Og jeg håper at Høyre før i kommunevalget forteller hva det er for noe kommunehus vi skal slukke løsa til, for det er innbyggerne veldig opptatt av. Men også Kapur, stortingsrepresentant fra Høyre og medlem av samme komité. Det har jo vært mye støy rundt kommunereformen til regjeringen som Høyre var en del av. Hvorfor flere runder? Vel, altså det som vi har sett nå de siste ukene og månedene er jo masse fagrapporter som gang på gang viser til at i årene fremover så vil veldig mange kommuner på grunn av manglende kompetansemiljøer og fagfolk sliter med å levere sine lovpålagte tjenester. Det utvalget du viste til i starten av debatten viste jo også det samme i går. Så dette er jo bekymringer vi bør ta på alvor. Og jeg mener faktisk at det er et ansvar for politikere å ta disse debattene når vi ser hva vi er på vei inn i. Og det vi har pekt på vårt landsmøte er at kommunereformen bør fortsette. Men vi har også sagt samtidig at det er frivillighetslinjen som teller, slik at de lokalpolitikerne som mener at dette er aktuelt for dem, fordi de står i en situasjon hvor de ikke kan levere sin lovpålagte tjeneste de kommende årene, bør se nærmere på hvordan de kan adressere de problemstillingene. Så jeg er egentlig litt sånn lei av denne skremselspropagandaen fra Senterpartiet, hvor vi i stedet for å diskutere barnevernstjenester, eldreomsorg og de kommuner som står i fare for å ikke kunne levere disse tjenestene, da det spisses inn til en debatt om å fortelle om hvilke lys man skal slukke eller ikke. Dette handler ikke om antall rådhus. Dette handler om tusenvis av innbyggere som fortjener å få tjenestene de har krav på i årene som kommer. Og det er den debatten Senterpartiet ikke tar. Ja, Greni, klarer dagens kommuner å tilby like gode tjenester til alle? Selvfølgelig klarer dagens kommuner å tilby gode tjenester også i tida fremover. At det blir utfordringer for kommunene, særlig på grunn av kompetansemangel. Det vil gjelde hele kommunesektoren. Og det utvalget som generalistkommuneutvalget var jo også veldig tydelig på at det var en hel masse andre grep som ville løse den utfordringen. Blant annet så var de tydelige på at vi må ta en mye bedre distriktspolitikk, mer desentralisert utdanning, at vi måtte sørge for å ha bosetting i hele landet. De var opptatt av at vi skulle ha mindre statlig styring, og ikke minst at vi måtte få mer interkommunalt samarbeid, og kanskje andre løsninger for å drive det interkommunale samarbeidet. Og utvalgslederen pekte også for eksempel på samkommune, som var i ordning som vi hadde frem til Høyre fjernet det når de kom i regjering. Jeg tror samkommunemodellen eller lignende modeller vil være en god løsning for interkommunalt samarbeid i tida fremover. Kapur, hva mener du blir konsekvensen da, dersom vi ikke slår sammen noen kommuner? Jeg tror konsekvensene av at kommunene ikke greier å levere sine tjenester, som er på en måte de konsekvensene som er de viktigste her, det er jo at vi får større fraflytting. Vi kommer til å få svakere kompetansemiljøer. Og mye av det både Heidi Greni og jeg er opptatt av, at vi skal utvikle distriktene, skape nye arbeidsplasser, lage morgendagens kommuner som kan levere sine tjenester på god måte, det arbeidet blir svekket. Hva som er den riktige modellen for den enkelte kommune, det er det jo også lokalpolitikerne selvfølgelig som vet, om det er slå seg sammen eller interkommunalt samarbeid. Men det viktigste her er at vi må også anerkjenne at hvis det blir for mye interkommunalt samarbeid, altså at du oppretter selskaper som skal løse utfordringene som tjenestene ofte er, så flytter du jo makt vekk fra kommunestyret, vekk fra befolkningen. Men her handler det om å finne en riktig balanse. I de aller fleste tilfellene så sier også utvalget at det er best å bli større og sterkere. Noen steder er det naturlig også å tenke interkommunalt samarbeid. Men jeg synes at denne ensporede
debatten om at så lenge det ikke er, så lenge det ikke bare handler om Senterpartiets løsninger, så blir det feil. Jeg vil gjerne utfordre Heidi Greni på hvor mange kommuner er det greit at ikke leverer lovpålagte tjenester som barnevern eller eldreomsorg, og hva tenker Greni om mange av de faresignalene som rapport etter rapport og statsforvaltere legger på bordet, men som dere hele tiden avviser? Det er de lokale lokalpolitikerne som vet best hvordan de kommunale oppgavene skal løses, om det skal være gjennom interkommunalt samarbeid, gjennom kommunesammenslåing eller på andre måter. Og det utvalget peker på er at vi faktisk må ha mer interkommunalt samarbeid. Og jeg er ganske let å høre at det er kommunesammenslåing som er løsningen på alle utfordringer i kommunesektoren. Kommunesammenslåing har enda ikke løst den eneste utfordring i kommunesektoren. Og de kommunene som mener det er positivt, de sier ja til kommunesammenslåing. De som mener det negativt, sier nei. Og når, er det greit da, for de som vil skal få lov? Det er selvsagt ingen som hindrer kommuner. Vi, tvert imot så bistår vi jo i prosesser hvis det er kommuner som selv ønsker det. Men det er jo ikke kommuner som selv ønsker det, for de ser jo konsekvensene til det. Fraflytting til de kommunene som mister kommunehuset. Og det vil bli en stor kompetanseutfordring i de kommunene der du mister kommunehuset. Det ser vi at det er mye verre å få sykepleiere på sykehjem og så videre. Fordi at det er ikke noe kompetansemiljø lenger, og du er lenger under stedlig ledelse. Og det å få sykepleiere at å søke seg til kommuner der, det er mye verre. Jobb nummer to for eksempel er borte. Så nå håper jeg at Høyre er ærlig på. Dette er jo tydelig oppskrift på tvangssammenslåing. Jeg har jo hørt det her hakket plata om at det her skal være frivillig. Det hørte vi jo i 2013. Jeg har lyst til å spørre, Kapur, vi har jo erfart at det er kostbart da, å slå sammen fylker og kommuner og så skille dem igjen. Er det god å bruke av fellesskapets penger? Det som i hvert fall er bortsløsning av fellesskapets penger, det er jo nå bruke over 1 milliard kroner på å lage 7 nye fylkeskommuner og tvangsoppdele Kristiansand, som også kan koste opp til 0,5 milliard. Det er ingen barn som i dag sliter på hjemmebane som får det bedre av at barnevernstjenesten svekkes ved å dele opp kommuner. Og det er ingen barn eller ungdommer som står i fare for å droppe ut av videregående skole, så får det bedre at vi lager 7 nye fylkeskommuner til 1 milliard. Men hvis dere legger ned fylkeskommunene, som dere har vedtatt på landsmøtet sist helg, hvem er det da som skal ta over for eksempel driften av videregående skoler og kollektivtransport og de oppgavene som fylkeskommunene har i dag? Altså, hvis vi skal, også vårt prinsipielle standpunkt er jo å legge ned fylkeskommunen, det holder med 2 nivåer. Men for at vi skal lykkes med det, så er det jo viktig at vi får større og sterkere kommuner. Men det finnes også eksempler på kommuner som er store nok til å kunne for eksempel teste ut og ta over videregående skole og kollektivtransport. Og jeg tror det, kombinert med frikommuneforsøk, hvor kommunen i større grad kan selv bestemme hvordan de løser oppgavene, det er et forslag Høyre fremmet, og som vi fikk hele Stortinget med på. Så her er det mange veier til mål. Mitt poeng er at Heidi Greni også i denne debatten fortsetter å snakke om antall kommuner og rådhus, mens jeg er opptatt av tjenestene, og det er den debatten vi må ha fremover. Da sier jeg tusen takk til dere to, Mudassar Kapur, stortingsrepresentant for Høyre, og Heidi Greni, stortingsrepresentant for Senterpartiet.